Åh, vi har fått post! Bokene Bruse må begynne på skolen. Hilsen ny rektor. Hvorfor det? For at vi skal lære å lese og skrive. Og regne med pluss og minus. Det gidder i hvert fall ikke jeg. Alle må gå på skolen nå for tida. Men jeg kan jo lese! Jaså? Hva står det der da, nederst på brevet? Miss! Nei, det står rektor. Det er han som har skrevet brevet. Han er sjefen på skolen. Du tror vel ikke at rektor er ei mus? Hehehe.